Steh da nicht so rum! Ist da was? Warte doch! Ach, hier ist nichts. Soldaten! Leute!
fallet skal til Tyskland. Skal du prøve å lage meg da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russene lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, vet du. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Schritt weiter!